Den dramatiske ulykken fanget av dette overvåkningskamera noe du neppe har sett maken til på norske motorveier. Hendelsen fant sted den 19. juli i byen Sibo, som ligger i Shandong-provinsen, øst i Kina. Det høyre frontdekket til denne røde varebilen sprenger, som gjør at sjåføren mister kontroll over kjøretøyet. Varebilen tipper over, og lasten tar umiddelbart fyr av gnistene fra asfalten. Ilden er så sterk at den når over til den forbipasserende lastebilen, som tilfeldigvis er lastet med jernpulver. Dette fører til et inferno av en eksplosjon, som tilsynelatende skal ha strekt seg så høyt som 60 meter, ifølge Camera One. Lokale myndigheter melder allikevel om at ingen skal ha blitt skadd av hendelsen, men at de to kjøretøyene er helt ødelagte. Dette melder mediehuset China Daily.